Play it, Mr. legit as fuck, man. Og vi har jo, altså, vi har jo så masse gode minner fra gamle dager. Det folk her som har noe forhold til Sogn? Ja! Du med? Alle har litt forhold til Sogn. Og for oss så var det å kjøre fra Bergen, kjøre til Sogn, komme ned på ferjekaien og se ferja komme imot oss. Det noen som liker ferja? Jeg liker også ferja. Jeg hadde min første kjærlighet. Jeg ferja, 60.000 bruttotonn, kom imot meg, og jeg var tapt! Og skrev en låt, syng med, hvis du kjenner, at jeg ferja og kommer i dag og hører.